navn er Hansen. Jeg bor på 2,4 rom. Bilen var ny for 10 år siden, og tanken er nesten tom. Jeg fikk trynerabatt på skolen, fordi læreren syntes jeg var en stut, og fordi vi gikk på slang hos rektor Stang. Det var ikke til å holde ut. God dag, mitt navn er Hansen. Min historie er kort fortalt. Jeg gjorde så godt jeg kunne, men det meste skulle gå galt. Rasjonaliseringsgevinsten på jobben ble ganske riktig meg, så nå tar jeg det jeg får fra et vikarbyrå, og er passelut alei. Men jeg har 820 venner, jeg kan ringe når jeg vil. 820 stemmer, jeg kan 820 til. Selv venner koster penger, og jeg har dårlig råd. Men er du først på bånd, så er det bare en vei du kan gå. God dag, mitt navn er Hansen. Jeg er skilt halvannen gang. Jeg har 1,8 unger, og økonomien er trang. For når bidragsfogd og fut og fant har henta det de skal, er et flatbrød av ei lommebok full av negative tall. Men jeg har 820 venner, jeg kan ringe når jeg vil. 820 stemmer, jeg kan 820 til. Selv venner koster penger, og jeg har dårlig råd. Men er du først på bånd, så er det bare en vei du kan gå. Så neste gang du leser årsrapporten fra Statistisk sentralbyrå, skal du vite at kolonnen for landsgjennomsnittet, det var meg dem regna på. For jeg har 820 venner, jeg kan ringe når jeg vil. 820 stemmer, jeg kan 820 til. Selv venner koster penger, og jeg har dårlig råd. Men er du først på bånd, så er det bare en vei du kan gå. 820 venner, jeg kan ringe når jeg vil. 820 stemmer, jeg kan 820 til. Selv venner koster penger, og jeg har dårlig råd. Men er du først på bånd, så er det bare en vei du kan gå.